Her er den verdenskjente skuespilleren og kampsportutøveren Chuck Norris på plass i Norge. Nærmere bestemt på kampsportsenteret Asir Academy, som er drevet av Kenneth Fjell. Reason behind the visit is to meet this man, to be with this man, to be with him, and to see all of his students and his black belts. That's the reason why I'm here. Den 79 år gamle skuespilleren tok seg tid til store og små, og møtte alle med et vennlig blikk og et stort smil. And then of course he came into my life, and so it's really been great. I mean, this is my man right here. He's a wonderful man and a great guy, and so it's just a great to be here, get a chance to. I'm gonna cry now. Meet with, talk to him, and meet all of his students and all of his black belts. You know. Yeah. How can you stay so healthy and good looking still at this age? Just because of me, no. Tell me the secret. What's the secret of staying? Training. Training. Working out, and just my thought of, you know, of what. Is important in my life, keeping things going, and been guys like Ken. This is what helps keep me going too. This is what keeps me going. And well, det er tydelig at Norris betyr enormt mye for Fjell. Grandmaster Chuck Norris, han når jeg var ung, så ble jeg syk, alvorlig syk, og legene klarte ikke helt å finne ut hva det var. Men jeg mistet muskelkraften i kroppen min. Jeg måtte bæres rundt og skoleres hjemme i noen måneder. Jeg fikk høre at jeg aldri kunne trene idrett igjen, og jeg var langrennsløper før det. Det ble sniket inn noen filmer til meg på rommet mitt for at jeg ikke skulle kjede meg for mye. Og fra filmer som Scooby-Doo og Disney så gikk det over til 18-årsfilmer som jeg ikke hadde lov til å se på, men Chuck Norris-filmer da. Og når jeg så hvor tøff han var på lerretet, så tenkte jeg, sånn vil jeg bli. Jeg vil bli like tøff som han. Jeg vil få tilbake styrken min, kreftene mine, og bli sånn som han. Og jeg ble frisk. Og det var fordi Grandmaster Norris, han tente en ild i meg som brenner sterkere for hvert år som går, egentlig, men som startet den gangen, og som har brunnet i meg i 33 år. Og jeg tror, hadde det ikke vært for han, så hadde ikke jeg stått her i dag. He's very special. He's a very, very important part of our whole system. You know, and it wouldn't be the same without him. And for him to. Han har skrytt veldig av deg tidligere her i dag og sier at du er også helt unik, og du har reagert på det. Hvorfor ble du så beveget? Jeg må bare unnskylde fordi jeg får tår i øynene, men jeg blir beveget av det fordi den mannen betyr så mye for meg. Han er, foruten min familie, det som driver meg videre. Han er motoren i meg, og det har han vært siden jeg var 12 år og var veldig syk. Og det at jeg fikk høre at jeg aldri kunne gjøre noe som helst av leger, og at utsiktene så dårlig ut, til å stå her i dag og ha undervist, jeg vet ikke hvor mange hundre elever jeg har undervist i alle disse årene, og jeg har over 40 sortbelter i Norge. At han kommer med en sånn erklæring, det selvfølgelig blir jeg rørt.